Var det godt, eller? Du kan vel ta en ekstra her. Nå må dere pappa filme. Klokka, mann. Hæ? Klokka, pappa. Ja, men vi må bare filme litt. Nå har vi drøbbak, da. Nå har vi spist middag. Dere ikke hadde slettet alt vi hadde tatt i Berlin, så må filme. Kjempe seg. Se, jeg klatrer opp på bilen der. Nei, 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 nei. Får du lukke opp døra, pappa? Hæ? På bilen din. Hva? Ja, nå skal vi dra til Lidl og handle da, så skal vi innom seter og spise softies. Kan du lukke opp? Du, hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? Nei, nei, nei. Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det? Kan du lukke? 20. Kan du lage det? Det er 20. juli. 20. juni 2005. I morgen er Alexander bursdag.